K2 Midnight, det er skia du ser Johanne Killi vinner de store konkurransene på. Dette er en leken, lett, allsidig og ikke minst bunnsolid jente twintip-ski fra K2, som gjør seg like godt på beina til Johanne når hun skal vinne ute på den store scenen, til en som ønsker å teste twintip-ski for første gang. Rett og slett en utrolig god og allsidig jente twintip-ski.